Leksjon 1. Krydrede valg. Jeg har spist på dette stedet tidligere, og kvaliteten på signaturrettene deres er eksepsjonell. Jeg har hørt at retten med Sichuan-pepper er veldig sterk. Tror du jeg vil like den? Den er ganske krydret. Du vil definitivt like den hvis du setter pris på en kompleks og levende smaksprofil. Da skal jeg prøve det. Har du noen andre anbefalinger til forretter? Det er mye hype rundt trøffeldumplings, som er en trendfavoritt blant de lokale matkritikerne. Det er kontroversielt om tradisjonelle oppskrifter bør modifiseres med så dyre moderne ingredienser. Jeg tror at kulinarisk innovasjon er avgjørende for utviklingen av en virkelig verdensklasse matopplevelse. Jeg skal også be om en kanne med jasminte som et supplement til hovedrettens varme. Det er et veldig klokt valg. Te gir en forfriskende kontrast til kryddernes intensitet. Synes du vi også burde bestille dampet havabbor til deling som et lettere alternativ? Havabbor tilberedes med ingefær og vårløk, noe som gir en veldig delikat og smakfull balanse. Jeg gleder meg til å oppleve et så variert utvalg av smaker i en omgang. Presentasjonen av maten her er også en viktig del av den estetiske helhetsopplevelsen. Jeg har lagt merke til at restaurantens interiørdesign gjenspeiler et veldig sofistikert og moderne tema. Det skaper en atmosfære som passer perfekt for en formell og minneverdig kveld med samtaler. Jeg skal notere navnene på disse rettene slik at jeg kan anbefale dem til kollegene mine. Jeg er glad for at du er åpen for å utforske nye og utfordrende smaker under middagen vår. Det er alltid en glede å utvide min kulinariske horisont under en kyndige, omtenksomme veiledning. Jeg skal gi signal til servitøren, slik at vi kan legge inn bestillingen vår og begynne måltidet. Leksjon 2. Foreldreråd. Jeg reflekterer ofte over den store innflytelsen foreldrene mine hadde på min profesjonelle etikk. Jeg prøver å leve etter standardene hun har satt for meg gjennom hele livet. Du bør alltid følge rådene foreldrene dine gir deg, selv om de virker tradisjonelle eller utdaterte. Det er en utbredt holdning blant mine jevnaldrende at man må smi en vei helt uavhengig av familie. Selv om uavhengighet er viktig, er visdommen fra tidligere generasjoner en kontroversiell, men verdifull ressurs. Mye hype omgir selvskapt suksess, men jeg tror vi alle er et produkt av oppveksten og støtten vår. Jeg har lært at motstandskraft er en egenskap som ofte blir modellært av de som oppdro oss med omsorg. Mener du at vi har en moralsk forpliktelse til å videreføre disse verdiene til neste generasjon? Det er den mest effektive måten å sikre kontinuiteten i et stabilt og prinsipielt samfunn. Jeg vil alltid huske viktigheten av integritet og hardt arbeid, som min far la vekt på. Det er de grunnleggende egenskapene som vil skille deg ut i ethvert profesjonelt miljø du velger. Jeg er takknemlig for at vi fikk muligheten til å diskutere disse personlige sakene i en så fredelig setting. Et stille miljø gir rom for et nivå av oppriktighet som ofte går tapt i hverdagens hastverk. Jeg skal skrive et brev til moren min i kveld for å uttrykke min takknemlighet for hennes konstante støtte. Det er en svært omtenksom gest som hun utvilsomt vil sette pris på i mange år fremover. Jeg håper å kunne gi andre samme nivå av oppmuntring etter hvert som jeg går videre i karrieren min. Din empati og dedikasjon vil garantert ha en positiv innvirkning på alle du møter. Jeg er klar til å gå tilbake til studiene våre nå,
og føler meg mye mer jord og motivert enn før. La oss fortsette arbeidet vårt med vissheten om at vår innsats er støttet av et sterkt fundament. Leksjon 3. Himmelobservasjon. Det er bemerkelsesverdig å tenke på hvordan vår forståelse av kosmos har utviklet seg gjennom århundrene. De andre planetene hadde alle vært synlige for nysgjerrige mennesker i mange tusen år før teleskoper. Oppdagelsen av de fjerne isgigantene krevde imidlertid utvikling av avanserte optiske instrumenter. Det er en økende interesse for potensialet for menneskelig kolonisering av Mars-overflaten. Mye hype omgir den private romfartsindustrien, men de etiske implikasjonene er fortsatt et kontroversielt tema. Jeg mener at den vitenskapelige kunnskapen vi får fra romutforskning rettferdiggjør den betydelige økonomiske investeringen. Vi må prioritere bevaringen av vår egen planet mens vi utforsker mulighetene til andre. Tror du at vi vil finne bevis på mikrobielt liv i vårt eget solsystem i løpet av vår levetid? De kommende oppdragene til Jupiters iskalde måner gir den mest lovende muligheten for en slik oppdagelse. Jeg skal fokusere forskningen min på den atmosfæriske sammensetningen til eksoplaneter som går i bane rundt fjerne stjerner. Det er et svært utfordrende felt som vil kreve en dyp forståelse av spektroskopisk analyse. Jeg er ivrig etter å bidra til vår kollektive forståelse av universets opprinnelse og utvikling. Jakten på vitenskapelig sannhet er en edel bestrebelse som krever både tålmodighet og streng disiplin. Jeg synes rommets enorme størrelse er både skremmende og utrolig inspirerende på samme tid. Det tjener som en påminnelse om den unike og skjøre naturen til vår eksistens her på jorden. Jeg skal fortsette å studere dataene fra de siste satellittobservasjonene gjennom helgen. Jeg vil gi deg tilgangskodene til universitetets høytelsesdatamaskinklinge. Takk, John. Jeg er beæret over å få muligheten til å jobbe med så sofistikert teknologi. Det er en glede for meg å støtte den neste generasjon forskere i deres forsøk på å flytte kunnskapens grenser. Leksjon 4. Å holde seg motivert. Jeg har lagt merke til at prestasjonene dine i morgenøktene har vært usedvanlig jevne i det siste. Jeg vet hva du mener, men har du noen tips for å holde motivasjonen oppe når fremgangen virker treg? Det er viktig å sette seg små, gradvise mål i stedet for å fokusere utelukkende på det endelige resultatet av sesongen. Det finnes en trendfilosofi som vektlegger det mentale spillet like mye som fysisk styrke. Mye hype rundt dyre kosttilskudd, men jeg tror at disiplin og ernæring er de virkelige nøkkelfaktorene. Det er kontroversielt om eliteidrettsutøvere bør bruke teknologi til å spore alle aspekter av biologien sin. Jeg tror at data kan være nyttige hvis de brukes til å forhindre overtrening og potensielle skader. Jeg skal prøve å visualisere suksessen min før hver treningsøkt for å forbedre mitt mentale fokus. Visualisering er et svært kraftig verktøy som mange profesjonelle idrettsutøvere bruker for å oppnå topp ytelse. Tror du jeg burde øke intensiteten på treningene mine når konkurransedatoen nærmer seg? Vi følger en strukturert nedtrappingsfase for å sikre at du er uthvilt og eksplosiv på dagen. Jeg er takknemlig for din kyndige veiledning. Det har økt min selvtillit i mine egne evner betraktelig. Selvtillit er en grunnleggende del av suksess som bygges gjennom hardt arbeid og forberedelse. Jeg skal følge en streng søvnrutine for å sørge for at kroppen min får nok tid til å restituere seg.
Restitusjon er like viktig som selve treningen for utvikling av muskelmasse og utholdenhet. Jeg gleder meg til å representere universitetet vårt i regionmesterskapet neste måned. Din innsats er et godt eksempel for alle de andre studentutøverne i avdelingen. Jeg er klar til å starte ettermiddagens siste sett med fornyet følelse av formål. Jeg vil følge nøye med på teknikken din for å sikre at formen din forblir perfekt gjennom hele øvelsen. Leksjon 5. Formell middag. Kveldens meny er nøye utvalgt for å fremheve det beste av de regionale kulinariske tradisjonene. Det høres deilig ut. Jeg skal ha den stekte anden med honningglasur og sesongens grønnsaker. Godt valg, og til deg, SIR, vil jeg anbefale lammekjøttet med urtekrydder som et sofistikert alternativ. Jeg har lagt merke til at formell middagsetikette er et trendtema i fagutviklingsworkshops. Mye hype rundt power lunch, men en formell middag er en kontroversiell setting for noen. Jeg tror at et felles måltid er en utmerket mulighet til å bygge sterke og varige profesjonelle relasjoner. Det er viktig å opprettholde en høflig og engasjerende samtale samtidig som man overholder protokollene ved bordet. Jeg skal bruke denne muligheten til å øve på nettverksferdighetene mine med seniorpartnerne fra firmaet deres. De vil bli imponert over din holdning og din evne til å diskutere komplekse emner med en slik klarhet. Synes du jeg også burde spørre om dessertutvalget før vi fullfører bestillingen vår? Det er vanligvis mer passende å vente til hovedretten er ryddet før man diskuterer desserten. Takk for rådet, jeg lærer meg fortsatt nyansene i disse svært formelle sosiale miljøene. Erfaring er den beste læreren, og du viser allerede en veldig naturlig sosial inde. Jeg gleder meg til hovedtalen som blir holdt etter middagsbønn. Foredragsholderen er en verdenskjent ekspert på internasjonal rett hvis innsikter er svært etterlengtet. Jeg skal ta noen diskrete notater på den digitale enheten min som jeg kan dele med studiegruppen min senere. Sørg for at enheten din ikke distraherer de andre gjestene fra den formelle forhandlingen. Jeg vil være svært oppmerksom på det. Jeg ønsker å være en respektfull og oppmerksom deltaker i dette arrangementet. Jeg er sikker på at denne kvelden vil gi deg mye verdifull innsikt for din fremtidige karriere. Leksjon 6. Finansiell bevissthet. Jeg har fullført analysen av utgiftene våre for forrige måned. Var det mange uventede utgifter da du begynte å spore våre daglige utgifter? Definitivt. Jeg innså at jeg brukte et betydelig beløp på mindre, tilbakevendende transaksjoner. Det er en trend med å tro at små daglige luksusgoder ikke påvirker langsiktig økonomisk stabilitet. Det er et kontroversielt perspektiv, ettersom disse mindre kostnadene ofte akkumuleres til betydelige summer. Jeg har oppdaget at mine hyppige besøk til butikkbakeriet var mye dyrere enn jeg hadde forventet. Mye hype omgir latterfaktoren, men dataene tyder på at det er et veldig reelt fenomen. Jeg skal forsøke å lage min egen kaffe hjemme for å redusere disse unødvendige utstrømningene. Det er en klok avgjørelse som vil gjøre det mulig for oss å omfordele disse midlene til reisesparingene våre. Tror du at bruk av en digital applikasjon er den mest effektive måten å overvåke budsjettet vårt på? Det gir en sanntidsoversikt som er langt bedre enn manuelle journalføringsmetoder. Jeg ble overrasket over å se hvor mye vi brukte på digitale strømmeabonnementer som vi sjelden bruker.
Vi bør avlyse tjenestene som ikke gir husholdningen vår en jevn verdi. Jeg er enig, det er bedre å være bevisst på ressursene våre enn å la dem gå til spille. Jeg skal oppdatere våre økonomiske mål basert på disse nye innsiktene i kveld. Jeg føler meg mye mer selvsikker nå, så jeg forstår nøyaktig hvor pengene våre går. Bevissthet er det første skrittet mot å oppnå den økonomiske uavhengigheten vi begge ønsker. Jeg gleder meg til å se forbedringen i sparebalansen vår innen utgangen av neste måned. Jeg er sikker på at vår disiplinerte tilnærming vil gi gode resultater for fremtiden. Leksjon 7. Informasjonsdybde. Den store mengden data som er tilgjengelig i dag, gjør det vanskelig å holde seg fullstendig informert. Hvordan velger du hvilke nyhetsartikler du skal følge nøye blant så mange konkurrerende overskrifter? Jeg prioriterer hendelser som har betydelige geopolitiske implikasjoner eller langsiktige samfunnsmessige konsekvenser. Det er et trendproblem med clickbait, overskrifter som prioriterer sensasjon fremfor faktabasert innhold. Det er kontroversielt om algoritmer i sosiale medier er gunstige eller skadelige for den offentlige debatten. Det er mye hype rundt borgerjournalistikk, men profesjonell verifisering er fortsatt avgjørende for nøyaktighet. Jeg kryssrefererer ofte flere internasjonale kilder for å sikre et balansert og objektivt perspektiv. Tror du at dyptgående undersøkende journalistikk er i ferd med å bli en sjelden vare i vår hektiske verden? Det krever betydelige ressurser, men det er avgjørende for å holde mektige institusjoner ansvarlige. Jeg skal fokusere forskningen min på utviklingen av etikk i digitale nyhetsmiljøer. Det er et svært relevant tema gitt den nåværende spredningen av feilinformasjon på nettet. Jeg synes at å lese lange essays gir en mye dypere forståelse enn korte videoklipp. Nyanser går ofte tapt når komplekse problemstillinger reduseres til korte lydklipp for underholdning. Jeg håper å utvikle et rammeverk som hjelper elevene å skille mellom fakta og meninger. Kritisk tenkning er den viktigste ferdigheten en moderne informasjonsforbruker kan ha. Jeg vil begynne med å analysere de redaksjonelle standardene til flere store globale publikasjoner. Jeg gleder meg til å gjennomgå funnene dine, de vil være svært nyttige for seminaret vårt. Din erfaring innen feltet gir en nødvendig kontekst for mine teoretiske studier. Det er mitt mål å fremme en mer kresen og informert generasjon av mediefolk. Leksjon 8. Oppfinnsomme røtter. Mange individer er ikke klar over de personlige motivasjonene bak oppfinnelsen av telefonen. Jeg leste at faren hans utviklet metoder og jobbet med døve og stumme barn i Skottland. Alexander var også interessert i dette arbeidet, spesielt siden moren hans led av betydelig hørselstap. Det er en trend innen historisk forskning å legge vekt på de humanitære aspektene ved hans tidlige eksperimenter. Hans ønske om å hjelpe hørselshemmede var en kontroversiell, men likevel drivende kraft i hans vitenskapelige karriere. Det er mye hype rundt rivaliseringen hans med andre oppfinnere, men familiens innflytelse var dyp. Tror du at personlig motgang ofte er den primære katalysatoren for store vitenskapelige gjennombrudd? Det gir absolutt et unikt perspektiv og en dyp følelse av formål for forskeren. Han brukte mange år på å studere talemekanikken og overføringen av lydbølger. Jeg synes overgangen hans fra døvelærer til verdenskjent oppfinner er ganske inspirerende.
Laboratorienotatene hans avslører en mann som var besatt av ideen om å gjøre verden mer sammenkoblet. Jeg skal undersøke hvordan hans tidlige språkstudier påvirket hans senere tekniske design. Du vil oppdage at hans forståelse av synlig tale var grunnleggende for hans elektroniske innovasjoner. Det er et bemerkelsesverdig eksempel på hvordan ulike studieretninger kan møtes for å skape noe nytt. Vi må huske at enhver stor oppfinnelse har en dypt menneskelig historie bak skapelsen. Jeg gleder meg til å skrive masteroppgaven min om skjæringspunktet mellom lingvistikk og teknologi fra det 19. århundre. Jeg skal gi deg tilgang til arkivbrevene som Bell skrev til familien sin i den perioden. Takk. Disse primærkildene vil gi et uvurderlig innblikk i hans karakter og motivasjoner. Jeg tror forskningen din vil kaste nytt lys over et svært viktig kapittel i vår teknologiske historie. Leksjon 9. Rimelig overnatting. Jeg gleder meg til å begynne utforskningen vår av de skjulte distriktene i denne eldgamle byen. Det er en god idé. Å bo på rimelige overnattingssteder lar deg møte andre reisende. Jeg har lagt merke til en økende preferanse for vandrerhjem blant profesjonelle reisende som søker sosial interaksjon. Mye hype rundt luksushoteller, men jeg synes den felles atmosfæren på et gjestehus er mer autentisk. Det er kontroversielt om budsjettopphold gir tilstrekkelig sikkerhet for dyrt fotoutstyr. Vi må være nøye med å bruke skapene som er tilgjengelige, opprettholde bevisste på omgivelsene våre. Jeg har funnet et lite pensjonat i håndverkerkvartalet som har utmerkede anmeldelser. Å bo på et slikt sted vil gi oss en mye dypere innsikt i den lokale livsstilen. Tror du at å spare penger på overnatting vil tillate oss å investere mer i tradisjonell mat? Jeg foretrekker å bruke ressursene våre på en gødet omvisning av høy kvalitet på Nasjonalmuseet. Det er en klok avveining. Den pedagogiske verdien av en profesjonell guide er verdt utgiftene. Jeg skal bekrefte reservasjonen vår for sovesalen for de neste 3 nettene. Sørg for at anlegget tilbyr høyhastighetsinternett slik at vi kan dokumentere reisen vår. Jeg har allerede sjekket, og de tilbyr gratis trådløst internett i fellesområdet. Utmerket. Jeg gleder meg til å utveksle historier med reisende fra hele verden. Det er de ulike perspektivene vi møter som gjør internasjonale reiser så givende. Jeg skal ta meg av navigasjonen mot vandrehjemmet mens du følger med på lokale værmeldinger. Jeg er klar til å begynne dette eventyret. La oss fortsette mot den gamle byporten. Vi skal oppdage at de mest minneverdige opplevelsene ofte finnes på de mest beskjedne stedene. Leksjon 10. Virtuell tilstedeværelse. De siste fremskrittene innen haptisk tilbakemelding har revolusjonert måten vi opplever digitale miljøer på. Jeg kan høre alt de sier, absolutt. Det føles som om du er i samme rom med personen. Du opplever det trendy fenomenet, spatial telepresence, som etterligner fysisk nærhet. Det er mye hype rundt metaverset, men det er den faktiske nytten for forretningsdrift som interesserer meg. Det er kontroversielt om virtuelle møter noen gang virkelig vil erstatte behovet for fysiske bedriftskontorer. Jeg tror at for globale team er dette nivået av fordypning en betydelig forbedring i forhold til vanlige videosamtaler. Føler du fysisk ubehag eller reisesyke mens du navigerer i det virtuelle møterommet?
Bildefrekvensen er så høy at overgangen føles helt naturlig og flytende for sansene mine. Jeg skal demonstrere hvordan du kan manipulere tredimensjonale modeller i løpet av en samarbeidsøkt. Dette ville være utrolig nyttig for våre arkitekter som jobber med prosjekter på tvers av forskjellige kontinenter. Det gir mulighet for justeringer i samtid og et delt perspektiv som tidligere var umulig. Jeg er imponert over lydens klarhet, det forsterker virkelig følelsen av realistisk interaksjon. Vi jobber for å sikre at teknologien blir mer tilgjengelig og rimelig for mindre bedrifter. Jeg skal utarbeide en rapport for organisasjonen min om fordelene ved å integrere disse verktøyene i arbeidsflyten vår. Det vil garantert redusere karbonavtrykket knyttet til internasjonale lederreiser. Jeg er spent på å se hvordan kundene våre reagerer når vi arrangerer vårt første virtuelle seminar neste måned. Vi skal tilby omfattende opplæring for å sikre at alle føler seg komfortable i det digitale rommet. Takk for denne demonstrasjonen, den har fullstendig endret mitt perspektiv på fjernsamarbeid. Det er begynnelsen på en ny æra innen menneskelig kommunikasjon, og jeg er glad for at du er en del av den. Leksjon 11. Kasseprotokoller. Jeg forstår at din profesjonelle timeplan har gjennomgått en uventet og betydelig endring. Jeg håper være rommet til klokken 15, siden jeg har en veldig viktig telefonkonferanse å fullføre. Jeg beklager, men vår siste utsjekkingstid uten ekstra gebyr er strengt klokken 12. Finnes det en trend blant luksushoteller som tilbyr mer fleksibilitet til lojale bedriftsmedlemmer? Det er kontroversielt, men vi må gjøre suiten klar for en gjest som ankommer tidlig i ettermiddag. Det er mye hype rundt bevegelsen, fleksibelt opphold, men jeg ser at driftskrav har forrang. Jeg kan tilby deg bruk av vårt private forretningssenter, som er utstyrt med høyhastighetsinternett. Det ville være et passende alternativ. Vil jeg kunne gjennomføre videosamtalen min i et stille miljø? Vi har lydisolerte båser spesielt utviklet for konfidensiell profesjonell kommunikasjon. Jeg trenger også hjelp med oppbevaring av bagasjen min frem til avreise i kveld. Vår konsierge vil oppbevare varene dine sikkert og umiddelbart gi deg en kravsjekk. Tror du jeg også kan få tilgang til treningssenteret mens jeg venter på flyet mitt? Jeg vil gi deg et midlertidig pass slik at du kan bruke alle våre velværefasiliteter. Jeg setter pris på innsatsen din for å imøtekomme mine behov til tross for begrensningene i hotellets timeplan. Det er vårt mål å sørge for at oppholdet ditt forblir produktivt selv etter at du har forlatt rommet ditt. Jeg skal dra til forretningssenteret nå for å forberede meg til mitt kommende oppdrag. Jeg vil be konsiergen bringe et utvalg av forfriskninger til båsen din om 30 minutter. Takk for den eksepsjonelle servicen. Jeg kommer garantert tilbake til dette hotellet i fremtiden. Det har vært en glede å hjelpe deg. Jeg ønsker deg en vellykket og produktiv telefonkonferanse. Leksjon 12. Litterær motstandskraft. Jeg har alltid trodd at litteratur har kraften til å holde oss oppe gjennom våre vanskeligste prøvelser. Jeg så på meg selv, så leste jeg noe av poeten Audre Lorde som hadde fått diagnosen kreft. Skrivingen hennes utforsker ofte skjæringspunktet mellom personlig kamp og motet til å si sin sannhet. Jeg skulle dø, skrev hun, og jeg innså at stillhet ikke ville ha beskyttet meg. Det er en dyp innsikt,
Det er et trendtema i moderne psykologi og understreker uttrykkets kraft. Det er kontroversielt hvor mye man bør dele om sin personlige helse i et profesjonelt miljø. Det er mye hype rundt sårbarhet i lederskap, men Lords perspektiv er mye mer grunnleggende. Jeg synes ordene hennes gir en følelse av handlekraft til de som føler seg marginaliserte eller stemmeløse. Tror du at å lese så rått og ærlig arbeid hjelper deg med å navigere dine egne utfordringer? Det tjener som en påminnelse om at frykten vår er universell, og at språk kan være en bro til andre. Jeg skal inkludere et utvalg av essayene hennes i vårt neste seminar om litteratur om sosial endring. Jeg er interessert i hvordan hennes identitet som poet påvirket hennes aktivisme i løpet av det 20. århundre. Hun så på kunsten sin og sitt politiske engasjement som dypt og uløselig knyttet sammen. Jeg håper å skrive min avsluttende artikkel om temaet stillhet kontra tale i hennes samlede verker. Det er et svært sofistikert tema som vil kreve nøye analyse av hennes metaforiske språk. Jeg skal begynne forskningen min med å besøke avdelingen for spesialsamlinger for å finne hennes originale manuskripter. Jeg vil gi deg et anbefalingsbrev slik at du kan få tilgang til de begrensede arkivene. Takk, John. Jeg er inspirert til å utforske kraften i det skrevne ord med enda større dybde. Studiet av slike modige stemmer er viktig for utviklingen av ditt eget intellektuelle perspektiv. Leksjon 13. Den smarte papirgutten. Det er oppmuntrende å se unge mennesker bli anerkjent for sin integritet og raske tenkning. Jeg leste om den smarte avisgutten i byen min. Det er en gutt som nettopp fikk en pris for handlingene sine. Denne gutten la merke til en gasslekkasje hjemme hos en eldre beboer mens han leverte morgennyhetene. Det er en utbredt oppfatning at dagens ungdom ikke er like observante eller ansvarlige som tidligere generasjoner. Det er en kontroversiell stereotypi som tydelig motbevises av slike eksepsjonelle handlinger innen samfunnstjeneste. Mye hype omgir tenåringsinfluensere, men ekte heltemot finnes ofte i disse stille, daglige handlingene. Han kontaktet nødetatene umiddelbart og ble hos beboeren til hjelpen kom. Tror du at lokalaviser fortsatt er en effektiv måte å feire disse felles prestasjonene på? De gir en følelse av identitet og stolthet som ofte går tapt i den enorme mengden globale digitale medier. Jeg skal skrive et brev til redaktøren for å uttrykke min støtte til anerkjennelsen av denne unge mannen. Det er en veldig omtenksom gest. Positiv tilbakemelding oppmuntrer til å fortsette slike høye standarder. Jeg synes det er inspirerende at han forble rolig og profesjonell gjennom en så skremmende situasjon. Det er et vitnesbyrd om karakteren hans og verdiene som familien og skolen hans har innprentet i ham. Jeg er glad for at ordføreren planlegger en formell seremoni for å overrekke ham en æresplakett. Det vil tjene som et sterkt eksempel for andre elever i distriktet til å følge sitt eget moralske kompass. Jeg håper å møte ham en dag og takke ham personlig for hans innsats for nabolaget vårt. Gode handlinger og mot er trådene som holder samfunnet vårt sammen. Jeg vil huske denne historien hver gang jeg føler meg motløs med tanke på fremtiden til lokalsamfunnet vårt. Vi må fortsette å fremheve og feire den fortreffeligheten som finnes rundt oss hver dag. Leksjon 14. Eiendomsforespørsler. Jeg har satt sammen et utvalg av eiendommer som samsvarer med den innovative naturen til teknologifirmaet ditt. Ja visst. Leter du etter noe i en bestemt by eller et bestemt område i sentrum?
Jeg fokuserer for tiden på teknologikorridoren, hvor det er en trendvekst innen samarbeidende arbeidsområder. Det er mye hype rundt grønne bygninger, men jeg er mer opptatt av kvaliteten på den digitale infrastrukturen. Det er kontroversielt om åpne kontorlandskap er like produktive som de mer tradisjonelle, private kontorstrukturene. Jeg tror at et fleksibelt miljø er avgjørende for å fremme kreativitet blant ingeniørteamet mitt. Jeg skal gi deg en detaljert oversikt over kvadratmeterne og de månedlige strøm- og vannkostnadene. Tror du vi kan forhandle om en lengre leieavtale i bytte mot en reduksjon i det opprinnelige depositumet? Jeg skal diskutere det forslaget med utleien. De er vanligvis åpne for slike avtaler med stabile firmaer. Jeg er også interessert i bygningens nærhet til offentlig transport for mine ansatte. Dette bestemte stedet ligger innen 5 minutters gange fra den sentrale jernbanestasjonen. Det er en betydelig fordel som vil hjelpe oss med å tiltrekke oss og beholde de beste talentene i regionen. Jeg skal også undersøke tilgjengeligheten av sikker parkering for de som foretrekker å kjøre til jobb. Det ville jeg satt pris på. Jeg vil sørge for at alle medlemmer av teamet mitt føler at deres behov blir tatt hensyn til. Vi må sørge for at leieavtalen inneholder en klausul for fremtidig utvidelse etter hvert som bedriften din vokser. Jeg er veldig optimistisk med tanke på utsiktene våre, og jeg ønsker et rom som kan utvikle seg i takt med suksessen vår. Jeg vil avtale en fysisk visning av de 3 mest lovende stedene for deg torsdag morgen. Jeg gleder meg til å evaluere det naturlige lyset og den generelle atmosfæren i eiendommene personlig. Å velge riktig miljø er en kritisk avgjørelse som vil sette tonen for hele organisasjonen. Leksjon 15. Etisk ansvar. De gamle fortellingene inneholder ofte de mest dype lærdommene om våre moralske forpliktelser overfor andre. Målet vårt er klart. Når vi ser den sårede reisende på veien til Jeriko, vil vi ikke gå over til den andre siden. Det er trendy i samtidsfilosofi å diskutere tilskuereffekten, og hvordan man kan overvinne den. Mye hype omgir ideen om effektiv altruisme, men kjerneprinsippet er fortsatt et kontroversielt debattområde. Det er kontroversielt om vi skal prioritere de som står oss nær, eller opprettholde en lik plikt overfor hele menneskeheten. Jeg mener at empati ikke bør begrenses av geografiske grenser eller kulturelle forskjeller. Tror du at den digitale tidsalderen har gjort det enklere eller vanskeligere å praktisere ekte medfølelse? Selv om vi ser mer lidelse globalt, kan det store volumet noen ganger føre til en følelse av emosjonell utmattelse. Vi må bevare vår følsomhet og anerkjenne den iboende verdigheten til hvert enkelt individ vi møter. Jeg skal fokusere forskningen min på hvordan etisk utdanning kan oppmuntre til mer proaktiv sosial atferd. Det er et svært nobelt mål som har potensial til å påvirke utviklingen av fremtidig sosialpolitikk. Jeg synes historien om samaritanen er en sterk påminnelse om at vår neste er alle som er i nød. Det krever mot å stoppe opp og hjelpe noen når resten av samfunnet velger å se bort. Jeg er interessert i hvordan ulike kulturer tolker denne spesifikke lignelsen gjennom sin egen historie. Du vil oppdage at temaet, den fremmede som hjelper, er et universelt element i mange moralske tradisjoner. Jeg håper å innlemme disse tverrkulturelle perspektivene i den avsluttende presentasjonen min for klassen. Jeg skal gi deg en liste over historiske kommentarer som utforsker den sosiologiske virkningen av historien. Takk.
Jeg er ivrig etter å utforske hvordan disse eldgamle sannhetene kan anvendes på våre moderne etiske utfordringer. Sann visdom ligger i evnen til å omsette våre moralske overbevisninger til konsekvent og medfølende handling. Leksjon 16. Fellesskapsenhet. Det er virkelig bemerkelsesverdig å se så mange forskjellige kulturer samlet på et sted. Slike arrangementer bringer lokalsamfunn sammen, ikke sant? Absolutt, og det hjelper oss å forstå de unike perspektivene til våre naboer. Det er en trend mot å feire kulturarv gjennom lokal mat og musikk. Det er mye hype rundt globalisme, men lokalsamfunnets styrke er fortsatt en kontroversiell nødvendighet. Jeg tror at gjensidig respekt er grunnlaget for et stabilt samfunn. Tror du at teknologi har gjort det enklere for folk å knytte kontakter på tvers av kulturelle skillelinjer? Mens digitale plattformer gir tilgang, skaper fysiske festivaler som denne et mye dypere bånd. Jeg skal registrere oppmøtetallene for å demonstrere for rådet at dette initiativet har vært vellykket. Jeg har lagt merke til at den yngre generasjonen er spesielt entusiastisk over å delta i dag. Det er et positivt tegn for fremtiden til nabolaget vårt og dets sosiale samhold. Vi bør vurdere å arrangere et lignende arrangement i løpet av høstsesongen for å opprettholde dette momentumet. Jeg vil diskutere forslaget med samfunnsstyret på vårt neste høytidelige møte. Det er viktig at vi fortsetter å skape et miljø der alle føler seg velkommen og verdsatt. Jeg er enig, inkludering bør være et permanent kjennetegn ved vårt lokale styringssett. Jeg er takknemlig for å ha fått muligheten til å bidra til et så meningsfullt prosjekt sammen med deg. Din dedikasjon til gjesterelasjonsavdelingen har vært eksemplarisk gjennom hele dagen. Jeg skal bli ferdig med å organisere tilbakemeldingsskjemaene før avslutningsseremonien begynner i kveld. Jeg ser frem til å gjennomgå disse innsiktene for å forbedre vårt fremtidige samfunnsengasjement. Leksjon 17. Tannhelse. Jeg er glad for å kunne meddele at min halvårlige tannlegeundersøkelse var helt vellykket i dag. Det er gode nyheter. Informerte tannlegen deg om du hadde hull? Han bekreftet at jeg ikke hadde hull. Han brukte tanntråd og smurte også fluor rundt tennene. Det er en aktuell debatt om nødvendigheten av fluorbehandling for voksne. Selv om det er kontroversielt i noen kretser, taler de fleste fagfolk for dets beskyttende fordeler. Mye hype omgir naturlige kulltannkremer, men tradisjonelle metoder virker mer pålitelige. Jeg foretrekker å følge evidensbaserte anbefalinger gitt av en autorisert utøver. Hvor ofte bytter du ut den manuelle tannbørsten din for å sikre optimal munnhygiene? Jeg følger standardrådet om å bytte den ut hver 3. måned eller etter en betydelig sykdom. Jeg skal be tannpleien om en demonstrasjon av den mest effektive tanntrådteknikken i dag. Det er en veldig proaktiv tilnærming. Forebygging er mye mer behagelig enn korrigerende kirurgi. Jeg vurderer også en profesjonell tannblekingsprosedyre før avslutningsseremonien neste måned. Du bør diskutere potensiell følsomhet i emaljen din med tannlegen før du fortsetter. Jeg skal absolutt ta det i betraktning for å unngå unødvendig ubehag. Et sunt smil er en viktig del av ens profesjonelle og personlige presentasjon. Jeg føler meg mye tryggere på timen min nå som jeg har hørt om din positive opplevelse.
Jeg er sikker på at resultatene dine vil bli like positive som mine var i morges. Jeg går til resepsjonen nå, siden de roper navnet mitt for avtalen. Jeg venter på deg i løngen til konsultasjonen din er fullført. Leksjon 18. Industrielle skifter. Landskapet i den nasjonale økonomien har endret seg betydelig i løpet av det siste århundret. Vi undersøker for tiden kull, jernbane og stålindustrien under produksjonstoppen. Det er et tankevekkende faktum at stålindustrien har mistet over 1 million stillinger siden den tiden. Det er en aktuell diskusjon om hvordan automatisering vil fortsette å påvirke manuelle arbeidssektorer. Mye hype rundt kunstig intelligens, men nedgangen i tungindustrien er fortsatt et kontroversielt politisk tema. Jeg mener at omskoleringsprogrammer er avgjørende for arbeidere som blir fortrengt av teknologiske fremskritt. Tror du at overgangen til en tjenestebasert økonomi er bærekraftig for arbeiderklassen? Det representerer en betydelig utfordring som krever en omfattende revisjon av utdanningssystemet vårt. Jeg skal analysere dataene angående nedleggelsen av de lokale produksjonsanleggene i nord. Det er interessant å se hvordan disse tidligere industriknutepunktene prøver å gjenoppfinne seg selv. Noen har med hell gått over til Senteret for teknologisk innovasjon og grønn energi. Jeg skal fokusere avhandlingen min på de sosiale konsekvensene av nedgangen i kullgruvesektoren. Det vil gi et svært viktig menneskelig perspektiv til vår bredere økonomiske forskning. Jeg håper å finne primærkilder som dokumenterer fabrikkarbeidernes hverdag. Universitetsarkivene inneholder flere personlige dagbøker fra tidlig på 1900-tallet som du kan lese. Disse dokumentene vil være uvurderlige for å etablere en autentisk fortelling om den perioden. Vi må sørge for at forskningen vår anerkjenner både de økonomiske dataene og den menneskelige erfaringen. Jeg vil fortsette litteraturgjennomgangen min inntil biblioteket avslutter driften for kvelden. Jeg vil hjelpe deg med å syntetisere disse ulike datasettene til et sammenhengende akademisk argument. Leksjon 19. Formet til lærere. Jeg tror at lærerne vi møter i ungdommen definerer våre endelige profesjonelle baner. Hva er et spørsmål du stiller for å lære om noens favorittlærer fra barndommen? Jeg pleier å spørre hvilke spesifikke egenskaper som gjorde at en person skilte seg ut fra de andre fakultetsmedlemmene. Det er en økende anerkjennelse for lærere som prioriterte emosjonell intelligens fremfor utenatlæring. Det er mye hype rundt digital læring, men virkningen av en menneskelig mentor er fortsatt en kontroversiell debatt. Jeg husker en matematikklærer som hadde en usedvanlig evne til å forenkle komplekse ligninger. Påvirket denne opplevelsen din beslutning om å ta en grad innen realfag? Det fjernet absolutt frykten for emnet og erstattet den med en følelse av ekte nysgjerrighet. Jeg vil alltid huske historieprofessoren min som lærte meg viktigheten av kritisk tenkning. Det er en bemerkelsesverdig gave når en lærer kan inspirere en elev til å tenke selvstendig. Tror du moderne lærere står overfor flere utfordringer på grunn av den konstante tilstedeværelsen av digitale distraksjoner? De må jobbe betydelig hardere for å engasjere studentene i en verden av umiddelbar tilfredsstillelse. Jeg tror at en lærer som kan fortelle en fengslende historie alltid vil holde på klassens oppmerksomhet.
Jeg skal forsøke å innlemme disse fortellerteknikkene i mine egne presentasjoner neste semester. Det vil være en svært effektiv måte å kommunisere forskningen din til et mangfoldig publikum. Jeg er takknemlig for grunnlaget min tidlige utdannelse la for min nåværende suksess. Vi bør vurdere gi en donasjon til universitetets stipendfond til ære for våre mentorer. Det er et veldig edelt forslag. Jeg vil gi en del av sparepengene mine til den saken. Jeg vil ferdigstille papirarbeidet for donasjonen slik at det blir behandlet før regnskapsåret er over. Leksjon 20. Turutstyr. Vi må sørge for at vi er tilstrekkelig forberedt på det ulendte terrenget i nasjonalparken. Jeg synes joggesko er bedre, de gir mer støtte enn hverdagssko for lange avstander. For bratte bakker gir imidlertid dedikerte tursko overlegen ankelstabilitet. Bør vi ta med en jakke eller genser for å beskytte oss mot kveldskulen? En lett, vanntett jakke er et trendy valg for turgåere som verdsetter allsidighet og beskyttelse. Mye hype rundt ultralett utstyr, men jeg er bekymret for holdbarheten til slike materialer. Det er en kontroversiell avgjørelse om man skal prioritere vekten på sekken eller utstyrets robusthet. Jeg skal velge et fukttransporterende innelag for å sikre at jeg holder meg tørr og komfortabel. Synes du vi også burde kjøpe et sett med støyvø for å hjelpe nedstigningen? De ville være svært gunstige for å redusere belastningen på knærne våre i de bratte partiene. Jeg skal undersøke den lokale værmeldingen en gang til før vi fullfører kjøpene våre. Jeg gleder meg til panoramautsikten fra toppen av fjellet. Det vil bli en givende opplevelse som rettferdiggjør den fysiske innsatsen som kreves for å nå toppen. Jeg skal pakke med meg nok snacks med høyt energiinnhold og rent vann til reisen. Sikkerhet må være vår største bekymring, så vi skal også ha med oss et omfattende førstehjelpsskrin. Jeg er klar til å begynne oppstigningen så snart vi ankommer startstedet for løypa lørdag morgen. Vi må huske å følge prinsippene om ikke etterlat spor for å bevare miljøet. Jeg er enig, vi må beskytte villmarkens naturlige skjønnhet slik at fremtidige besøkende kan nyte den. Jeg går til kassen for å fullføre kjøpet av de viktigste tingene våre. Leksjon 21. Middagsplanlegging. Jeg ønsker at vårt kommende arrangement skal bli en virkelig minneverdig opplevelse for gjestene våre. Har du noen tips eller råd? Først bør vi bestemme oss for et tema for middagen deres. Jeg går mot et middelhavstema, med fokus på ferske ingredienser og regionale spesialiteter. Mye hype omgir molekylær gastronomi, men jeg synes at tradisjonelle, mettende måltider er mer innbydende. Det er et kontroversielt valg om man skal servere en formell middag eller en mer uformell buffet. Et måltid mens man sitter ned gir mulighet for mer strukturert samtale og en sofistikert atmosfære. Jeg skal lage en treretters meny som inkluderer en sesongbasert salat og en hovedrett. Bør vi også vurdere kostholdsrestriksjonene til kollegene våre, som for eksempel glutenallergi? Jeg vil sørge for at det finnes alternativer av høy kvalitet tilgjengelig for alle gjestene som deltar på festen. Jeg skal administrere invitasjonene og spore svarene for å sikre et nøyaktig antall gjester. Vennligst informer alle om at arrangementet starter presis 7:00 om kvelden. Jeg skal også velge en spilleliste med klassisk musikk for å gi en subtil og elegant bakgrunn.
Det vil utfylle den formelle omgivelsen vi prøver å skape for vennene våre perfekt. Synes du vi også burde lage en liten gave eller et minnesmerke som gjestene kan ta med hjem? En håndskrevet lapp eller en liten håndverksmessig godbit vil være en veldig omtenksom og personlig gest. Jeg gleder meg til å se hvordan all planleggingen vår kommer til syne på kvelden selv. Dine organisasjonsevner er avgjørende for å lykkes med et så komplekst hjemlig foretak. Jeg skal dra til spesialmarkedet i morgen tidlig for å finne de ferskeste økologiske produktene som er tilgjengelige. Jeg setter pris på innsatsen din. Jeg er sikker på at dette blir en eksepsjonell kveld for alle. Leksjon 22. Skjermtid. Jeg har observert at vi tilbringer en betydelig del av kvelden vår med å samhandle med digitale skjermer. Jeg mener vi burde begynne å redusere skjermtiden vår. Det er en veldig god idé, synes jeg. Vi kunne erstatte disse timene med mer meningsfulle aktiviteter som lesing eller direkte samtaler. Det er en økende bekymring angående effekten av blått lys på kvaliteten på vår nattlige søvn. Det finnes mye hype rundt digital detox, rettreater, men daglig disiplin er en mer bærekraftig tilnærming. Det er kontroversielt om sosiale medier forbedrer forbindelsene våre eller faktisk øker følelsen av isolasjon. Jeg synes at en fysisk bok gir mulighet for et dypere nivå av fokus og intellektuelt engasjement. Jeg skal utpeke timen før jeg legger meg som en enhetsfri periode for hele husstanden vår. Tror du at vi vil oppleve en følelse av tilbaketrekning hvis vi kobler fra så brått? Det kan være utfordrende i starten, men de langsiktige fordelene for vår mentale helse er ubestridelige. Jeg skal plassere mobilenhetene våre i et annet rom for å fjerne fristelsen til å sjekke varsler. Vi kunne også gjenoppdage gleden ved å spille brettspill eller drive med tradisjonelle hobbyer. Det vil være en flott måte å tilbringe fritiden vår på en mer interaktiv og sosial måte. Jeg gleder meg til klarheten og roen som en reduksjon av digital støy vil gi. Det er viktig å være herre over teknologien vår i stedet for å la den kontrollere oss. Jeg skal begynne med å deaktivere alle unødvendige varsler på mine profesjonelle og personlige enheter i kveld. Det er et veldig praktisk første skritt mot å gjenvinne tiden vår og vårt kognitive fokus. Jeg føler meg mer avslappet allerede bare ved å ta beslutningen om å prioritere interaksjoner i den virkelige verden. Jeg er sikker på at denne nye vanen vil føre til en mer balansert og givende livsstil for oss. Leksjon 23. Reisevurderinger. Jeg har funnet et reisemål som tilbyr en rekke historiske attraksjoner og har gode vurderinger på nettet. Har du noen gang hatt en dårlig opplevelse med et sted som så perfekt ut i annonsene? Jeg besøkte en gang et feriested som brukte villedende fotografier for å skjule mangelen på moderne fasiliteter. Det er en trend å bruke fagfølgevurderinger, men noen ganger kan disse beretningene være svært subjektive. Mye hype rundt Instagram-vennlige steder, men selve opplevelsen er ofte kontroversiell og skuffende. Det er viktig å kryssreferere flere plattformer for å sikre at informasjonen vi mottar er nøyaktig. Jeg skal undersøke de spesifikke tilbakemeldingene angående sikkerheten og renholdet i den lokale transporten. Synes du vi bør prioritere et hotell som ligger i sentrum, eller et som er mer avsidesliggende? En sentral beliggenhet vil gjøre det mulig for oss å besøke de viktigste severdighetene uten å kaste bort tid på lange pendlerturer.
Jeg skal også sjekke om personalet behersker engelsk for å lette kommunikasjonen vår. Det ville absolutt gjøre samhandlingen vår med den lokale tjenesteutende næringen mye mer effektiv. Jeg er glad for at vi er så grundige i undersøkelsene våre før vi forplikter oss til reisebudsjettet vårt. En vellykket reise er et resultat av grundig planlegging og en realistisk vurdering av forventninger. Jeg håper å finne en balanse mellom populære landemerker og de roligere, mindre utforskede distriktene i byen. Vi skal bruke en profesjonell guide den første dagen for å få en orientering om byens utforming. Det høres ut som en fornuftig strategi som vil hjelpe oss å navigere i området med mer selvtillit. Jeg skal bestille flyreisene nå som vi har blitt enige om den endelige reiseruten. Jeg skal pakke bagasjen min i helgen, slik at jeg er klar til avreise neste fredag. Jeg gleder meg til vår utforskning av en ny kultur og dens unike historiske arv. Leksjon 24. Digitalt personvern. I denne tiden med omfattende datainnsamling er det en obligatorisk oppgave å beskytte vår personlige informasjon. Det hjelper også å forstå plattformens personvernregler. Jeg mener vi må være svært forsiktige. Enig. Vi bør være klar over hvem som kan se personopplysningene våre og hvordan de brukes av bedrifter. Det er en økende bevissthet rundt salg av brukerinformasjon til tredjeparts reklamebyråer. Mye hype rundt bruken av gratis tjenester, men brukeren er ofte produktet i disse transaksjonene. Det er kontroversielt om totalt digitalt personvern i det hele tatt er mulig i en verden av sammenkoblede enheter. Vi kan redusere risikoen vår betydelig ved å bruke kryptert kommunikasjon og komplekse, unike passord. Anbefaler du å bruke en passordbehandler for å håndtere det store antallet kontoer jeg har? Det er den mest effektive måten å opprettholde høy sikkerhet uten byrden av å huske hver eneste detalj. Jeg skal også aktivere tofaktorautentisering på alle mine akademiske og økonomiske profiler i dag. Det legger til et viktig beskyttelseslag som er svært vanskelig for uautoriserte personer å omgå. Jeg er bekymret over mengden informasjon jeg har delt på sosiale medier tidligere. Du bør gjennomføre en grundig gjennomgang av dine historiske innlegg og fjerne alle sensitive detaljer. Jeg skal også justere innstillingene mine for å sikre at bare de bekreftede kontaktene mine kan se aktiviteten min. Årvåkenhet er prisen for sikkerhet i et landskap som stadig er i utvikling og presenterer nye trusler. Jeg setter pris på dine faglige innsikter. Jeg føler meg mye tryggere nå som jeg har en klar plan. Det er en glede for meg å hjelpe deg med å navigere i kompleksiteten i det moderne digitale miljøet. Jeg skal begynne revisjonen av mine digitale kontoer så snart jeg er ferdig med denne universitetsoppgaven. Jeg vil være tilgjengelig for å svare på eventuelle tekniske spørsmål som måtte oppstå under sikkerhetsgjennomgangen. Leksjon 25. Forretningsblomstring. Jeg har fulgt utviklingen av deres nye bedrift med stor faglig interesse. Det er prisverdig. Jeg gleder meg til å se virksomheten din blomstre også i året som kommer. Takk, lykke til med den kommende produktlanseringen, da jeg tror den har et betydelig potensial. Det er et økende fokus på bærekraftige forretningsmodeller som prioriterer samfunnsansvar fremfor profitt. Det finnes mye hype rundt disruptive oppstartsbedrifter, men et solid etisk fundament er en kontroversiell nødvendighet.
Jeg tror at ærlighet med kundene sine er den viktigste faktoren for å oppnå langsiktig suksess. Føler du at universitetsutdanningen din ga deg de praktiske ferdighetene som kreves for lederskap? Det ga det teoretiske rammeverket, men den faktiske ledelseserfaringen er mye mer krevende. Jeg skal introdusere deg for noen av mine kolleger som har bred erfaring fra detaljhandelen. Det ville være en fantastisk mulighet for meg til å lære av de som allerede har lykkes. Nettverksbygging handler ikke bare om å utveksle kort, det handler om å bygge gjensidig nyttige relasjoner. Jeg skal utarbeide en kort presentasjon som skisserer bedriftens mål og våre fremtidige vekstplaner. Sørg for å fremheve det unike verdiforslaget som skiller bedriften din fra konkurrentene. Jeg er veldig motivert til å jobbe hardt og gjøre en positiv innvirkning på lokaløkonomien gjennom arbeidet mitt. Din entusiasme er smittende og vil garantert tjene som katalysator for dine fremtidige prestasjoner. Jeg håper å kunne tilby jobbmuligheter for andre unge nyutdannede i lokalsamfunnet vårt veldig snart. Det er et svært ambisiøst og edelt mål som gjenspeiler deres engasjement for fellesskapets beste. Jeg skal fortsette å finpusse forretningsstrategien min basert på tilbakemeldingene jeg fikk fra dere i dag. Jeg er sikker på at din utholdenhet og visjon vil føre til en svært vellykket profesjonell fremtid.